Norske YouTube-streamere er en trussel for Norge. Store ekokamere fylte opp med folk som aksepterer innvandrere, tror på vitenskap og er imot konsentrasjonsleirer i Norge. Internett bidrar til globalismen, og Norge burde forby internettet til alle under 50. Eneste måten å redde Norge er høyere budsjett til konsentrasjonsleirer. De globalistiske brikkene som sitter på Stortinget i dag sier nei til konsentrasjonsleirer. Ekte vitenskapelige nyhetskilder på Facebook sier også at man finner spor av jødetårer og heroin i vaksinen. Våkn opp. Beskytt Norge fra vitenskapen, aka reptilene på Stortinget. Norge først, Norge for nordmenn, ikke utlendinger.